Zakaria, 2-2 mot Sandefjord. Er det sånn at man da gleder seg over at ikke det ble tap, eller ser man helheten og tenker at det her er egentlig litt svagt? Altså, når man ser hvordan kampen ble, så er det jo et under at Odd i det hele tatt får poeng. Det er jo tidenes mest ufortjente poeng. Det første målet til Odd er jo bare, jeg vet ikke hva keeperen drev med. Men, nei, du er jo keeper selv. Ja, det tror faktisk jeg hadde klart det bedre, altså. Og det, men hvordan er reglene der, vet du det? For at det er jo noe sånn, at du har ikke lov til å gjøre deg større, men er det bare på når man skyter med bein, eller vet du det? Nå skal ikke jeg si det sikkert der. Nei, men, jeg er ikke sikker jeg er det. Så lenge, fordi ballen hadde ikke vært ute, så det å stå inne i 16 meter liksom, selv er jo greit, og så står han vel ikke og han lager vel ikke det målet, han presser jo ikke noe spesielt der. Nei. Så man står der egentlig, og så får han ballen i beina. Og så er det jo uheldig for Sandefjord, da, det målet på slutten der. Men du er jo, du ser jo litt sammenhenger ut på banen der, du på en måte har noen tanker rundt det, og du er sikkert enig da at det er en del ting som mangler i det Odd-laget her. Altså, det mangler liksom det siste lille. Det er noe som, det er tendenser til noe, men det er jo ikke farlig. Det er jo kun prøve å kontrollere kampen, som de heller ikke klarer. De vinner jo ikke ballen tilbake, Sandefjord har jo ballen i 5 minutter om gangen omtrent i perioder. Ja, det er for det meste slurv. Det er, når de først får ballen, så er det ut langs sidelinja, eller senter den rett i beina på en Sandefjord-spiller, eller sånn har det vært i kampene til nå i år også. Er du, nå begynner det å smelle noen kinaputter i bakgrunnen her, men hva tenker du nå? Ser du noen grunn til å være mer optimistisk med Odd 2024 kontra Odd 2023 og så videre? Eller er det litt for tidlig? Skal dere få noen kamper til før vi begynner å trekke de store linjene? Jeg kan starte med å si at jeg synes det ser bedre ut enn det gjorde i preseason i hvert fall. Det er ikke det samme elendige som man fikk se da. Nei. Så Ivan Sevic og Mjetinen ser ut som to veldig gode midtstoppere, en fin duo der. Så det er det siste man mangler på topp da, som hvis det sitter så tror jeg tror ikke vi er med å kjempe i toppen, men jeg tror ikke vi skal ligge og kjempe i bunnen heller. Hvis vi begynner å score mål og skape mål. Ok, Zakaria, takk skal du ha. Takk.